Ja. Hatt her jeg kjenner av meg skal tåse oppgårst her i det. Jeg gjør det et innslag her fyrir om at Jesus døg ikke andalige. Hvis du ikke har sett det, så røy det til å hitte etter tog. Hikket du etter som videoen, så kan du truste av ikonet nyast her, til en liten rund mynd av mer. Truste du av det. Så kommer du inn på min kanal, så kan du hitte etter tog undanfærende videoen. Jesus Kristus døg ikke andalige. Han sier ande døg ikke. God måtte vujja fra honom medan han hekka krossen hon. Kvoi til at okra synd var lagt av han. Han var dekka av synd, han bær syndina, men det mest ikke til at han ble syndigjur, eller at han tog av seg syndiga notturu, eller satans notturu, eller gjør det til en demon, eller nekka av sånn her tja heigen indianeren. Og her vi skåtet til en avgod nyur, så blir ikke omkylta. Kjenner du det totalt avkladdan og viknajan til at du en avgodur, Kenneth Heigen er skåtet nyur, så er det bare avtug at du var limru i en kult, og du fyllte i en mann, ikke Jesus Kristi. Du er fyllt av Jesus Kristi og Guds åre. Og så er du å være lærdur av ikke bare øynene, men imson læreren. Lærdur Guds ord. Du er ikke fyllt av en mann. Det er du sjåvand ikke gjøre. Ja, vi tåsa om og til innslagen at Jesus var livande gjørdur av andan og ikke ui andan. Moderne bibler og bibelen Shadal og Victor sier til i 4 Petrus 3:8 at Jesus var livande gjørdur ui andan. Var han livande gjørdur ui andan, så måtte anden dodja fyrst. Hans ande måtte så dodja, og så måtte ta han som ble livande gjørdur attur, så var det anden som ble livande gjørdur. Tog jeg til en satanisk falslærer i bibelen Shadal og Victor. Sanna Bibelen sier han var livande gjørdur av andan. Kvært var livande gjørd av andan? Det som døye. Hva var det? Han sa lika. Ta han røys opp at så kom holde anden vi hans and og sval og førde det innat og hans likam og vakte han opp at durda gjørd hans likam og så vakte han opp at det var fullgjørst av krossen. Bibelen tåsar om det, vi sendt ut at prætika krossen, til krossar prætikanen, ikke nek om hva Jesus gjør det i helvete. Han var ikke i helvete. Han var i hjärsta gjerrarinnar. Men som jeg tåsar om sust, hjärsta gjerrarinnar var det størst rum, men det var et rum som var dalt i tvei. Det her var et svølg mitt ui, et størst svølg, så de som var hesmennene ikke kunne fære iver eller de hesmennene kunne komme iver her. Og det er det som jeg vil komme inn til nå, for jeg prekva det bedre. Vi hukket på prætikan apostlene, gjøkken allar gjerningar apostlene til bøygen altså, at det krosseren og opprøsning, allar min gjøkken. Vi så at Jesus størsikra i første dømen og måtten og i krossen. Han størsikra i første dømen og måtten. Det anda herligen elskaparens. Han sikra i dømen og i krossarversen. Jesu versk var en sigur alla vinnsjøkken. Han tappte omgantøy. Og så vittna Jesus fyrir andonon som var i varvårslo, det vil si andonon i paradis, andonon i faun i Abrahams. Og faun Abrahams, han leser om rygaman og Lazarus i Lukas 16. Lukas 16.
vers 22. Og det var også at biddaren døye og var av ønglonen båren inn og i feng Abrahams. Han var båren inn og i feng Abrahams. Han var ikke båren opp. Han var båren inn og i. Her som tenn og annet for og vi vet hva det Og hva det er, det er ikke til langer. Til at han har opprørst Jesus Kristus, så riser de opp vi hånden og fører til himmels. Derfor er det prekvann i at han har. I rujtje mævren døy i øysene og vær gjerraver. Og i helvete lytter han opp egensunnen, sagt du, biddaren vær i helvete. Han var i faun i Abrahams. Men tar kunto tar sjau kon annan tar kunto tåsa saman, men i middelen tar vær et svølg, akkur som en jegv fest. Hugsa der onkra jegv, tu hever sett Joarbygd. Og onkra et jegv, tu ser onkra jegv vangstane. Hva en jegv? Her et land iver sånn, og så et land har gjort det til skratna. Og så en jegv nyer her. Du kan ikke færre rom her. Det så mye tatt at du kan leipa, så kan du færre rom her. Men annars måste du færre helt nyer her. Og det for djupt du ring, så kan du ikke færre. Det som en jegv Men Bibelen sier altså at svølg, det vil si at det øyelig størst. A golf, G-O-L-F og enskund. Det svølg. Det mer enn en jegv. Men det er samme prinsippet. Ja. Hegg. Og Jesus røys opp ved likelen helvetes og deians. Og så vi Han sikrer. Men hegg. Vi fer til Efesos 4. Efesos 4 og Jesu navnet. Efesos 4, 8. Hør nu. Hvers vegna han sier, ta han støy opp til haddar. Ta han støy opp til haddar. Løyde han fengaskap til fenga. Ta han støy opp til haddar. Ta han for opp etter. Ta løyde han fengaskap til fenga. Det vil si, fengaskapur var de som var fenga i her, de var gømt her. Hva var de? De var ikke de i helvete. De var her i alle ræver. Men de som var i fengaskapet, hva det? Det er 4 Peter 4 nøytjan. Tru nøytjan. Fra 8. Til at Kristus øysten gir øyne for livet for synder, hin rattvise for hinnar avrattvise, at han måtte føre okkon til Guds, verande tidsen av loiv i kjøtene, men livande gjørder av andan. Vi kvarjon han øysene faul og prætiga for anden i fangsle. Og i fangsle, fengaskapur. Anden i fangsle. Ta med fra gamla testamentet, ta som ikke hadde risi opp enn og var ferdig til himmels. Det var gømt her. Han tok teg til fenga, til å si at han tok deg lukka som du var vissar sjálvun til sin sjálvs og vissar sjálvun og tók det heim. Løyte han fengaskap til fenga og gav mannen gavur. Hvis hun i opprøsten gav han mannen gavur. Hva er gavur? Ja, tittar gavurna som stand i vers 11. At han gav okkur sommar apostlar, sommar profetar og så vidare. Andliga gavur. Hvis hun i opprøsten kunne han gav okkur sin heilige anda. Vi hans har opprøsten, ta var alt liot. Det var fullgjørt av krossen, men han var oppgiven for akkurat sinter og for akkurat rettvisgjering hver han røster opp, sier Romerbrevet. For akkurat rettvisgjering hver han røster opp. Hans opprøsten hever østene, tengest østene akkurat frelso, og det hever vi akkurat rettvisgjering å gjøre. Gav mannen gaver. Han gav okkur hver gaver. Halli andan. Og andans gaver, og frelsena. Halleluja. Så sier han i vers 9, han tenker sammen her, neivare. Nu, han som støy opp, hvert det utan at han øysen støy nyer fyrst? Det er hatt år jeg vil vise der også. Han støy nyer fyrst. Tid som vil jeg kalla meg en falslærare. Jeg vet at det finnes som vil kalla meg en falslærare, for jeg sier til at
paradis var inne i hjørne, i en rum som var samma rum som helvete i Gamla testamentet og alt det her. Altså, skjul, hva har du tatt fra? Fra Bibelen. Og jeg vet at jeg har rett, og det har ikke rett. De vet slett ikke hva de snakker om. Hatta støyte det kun til, hva det fra det kun til det, og omgang i Horstad. Nå, det er ikke lært at han sannløkker den. Så lengt fra togjøsene. Han som stod opp, hva til utan at han stod nyer først. Han som øyne for fører opp, han fører opp. Han fører ikke opp på en av veien til han døye, og så nyer, og så oppatter. Han døye, og her hekker en ransmæver som ber Jesus minnes til søgn, og som ber om nøye. Jesus sier vi han, sannelig jeg sier til her, og i det skal du være vi mer og i paradis. Og i det, sier han. Han sier ikke i det bare åtta mening. Vi vet at i evenløygan er ingen tøy, men han sier hese årene i tøyene. 6 timer Arna døye, eller nekka timer Arna døye. Arna var deier, så sier han vi en mann her, og i det. Det vil si, og i tøydenen tar døye. Tar døye bare i samme det. Øktast ikke kære råns med over 1000 lydra med, 1000 trustar med, og i det skal det være vimmer, ikke i helvete, men i paradis. Og så døye der, og da fører nyr etter. Jesus fører nyr først. Først. Inn og lagro parstar gjerrarenar. Ikke inn i helvete, men til er inni og gjøren et rum. Og Jesaja bøk sier til at han tog, det skulle hente øyne for her, og i helvete ble vakset, det ble større. Skal du vise det til? Hetta var du heller ikke av. Jeg vet at de kristne i fargen vet det ekvelige løyte. Sjalt babsan er kjalt, kunne vita svart ånds. Tar en større parter av deres natsi er simpelthen falsklæra. Men det er ikke heldig ikke til at jeg har i atlans anløygan, det er ikke det som er i røver ikke. Men det var ganske for skjøt å si at det skulle vise deg om det. Nå løg jeg etter, du finner det ikke. Men det stender ikke jeg sier. Og ja. Hell hath enlarged herself. Er det så galt at jeg må bli i jøkken alltid sier for å finne det? Jo, nå det er her. Halleluja. Det er og i kapitlen ta i Lucifer vil kasta over nyer. Jesaja 14:9. Helvete fra i negra er rørst for jeg møter til vi sånne komo. Det øser opp under deg og tunna ved nøy. Det er ikke dette verset. Jeg har skrivet i margen 5:14. Hekk? 5:14. Her stender det. Det at helvete hever større seg sjálva og åpna sin munn utan mat. Hell hath enlarged herself. Hun gjør seg større, hun blir større. Ja. Hva det stender i Guds året? At helvete ta øyne for en større, ta vaks seg sjálv. När vaks det seg sjálv? Ta i tann pasteren her til høyla var gømt og i faun i Abrahams. Parallellt vi her som rujtjemæver var. Rujtjemæver og Lazarus kunne ta seg sammen, ta seg opp en annan. Og som vi sier, hef du sett en djegv, forstilt at det er Joarbygd. Du sagt her en djegv. Ja, men landet er her, og først i rom, så er det ikke himmelhøgt. Det er ikke til himmels, altså. Det er ikke flere 100 meter hakre. Og var det sånn at det var forberg her flere 100 meter hakre, og her var en djegv her, så er det slett ikke snakket om det gjønne en gang. Det er ikke vært djegven som er gjør skillna. Det er vi hattarmoneren.
Skilt du det? Og det var ikke hattarmoneren som gjør det skildene. Det som gjør det skildene, det var en jegv, et løsvalg. Det var det som var i midtelen tøy, som gjør det til at tøy ikke kunne ferast ivi til hver annan. Tøy var det paralleller. Og Jesus og rånsmæren som løyt og han tar for inn i hjertegjerrenar, tann det tar døy, og Jesus prætikar for anton som var i varvårsel og gjennom fangsle, og tar han røys opp, så tog han fengaskap til fenga, til å si han tog tar fengarna som søgnar, og tog der og løste der. Og løste der. Halleluja. Det sier seg sjålt. Begynner du nå å forstanda sin tur? Sørst du nå til at det ikke er nekra fastlærer korsene? Jeg legger ikke å brøyta mot forståelse og det som er suttje som sannløkan til at ja, man falske, hadde det som falske tåler eller vil høyre, eller det hadde det løser ikke færhand av veien her. Jeg færhet han veien som Guds år viser. Guds år lærer med sannløkan. Jeg fyller ikke tog til å fylle Jesus. Og ta i tås jo en ting, så tås jeg det som Guds år lærer. Det vil si at ta Jesus røys opp. När tog han fengaskap til fenga? Det snediga stendur i evangelion at ta i han døye, tar kommer hjerskjolti og grævnar oppnavust, og mange av dem deg og sundu seg. Så det byrjar langt å ta, på en snediga måte, jeg vet ikke hvor. Men, ta i han døye, så får han ikke opp fyrst, han får niger fyrst. Efesus 4, 9. Han får niger fyrst, hver får han? Og i paradis. Tann dagen han døy for han i paradis. Hver var det så? Ikke opp etter, det var nir etter. Forstendet du det? Jeg forstendet du ikke det, så er det bytter. Så måste alvorlig takka sammen. Så er det et problem. Jeg har ikke problem vi er her. Jeg skiljer det her. Og det som Jesus gjør det i hjertegjerren, det var ikke i helvete. Det var i faun i Abrahams, i paradis, her som han fører vi til rånsmannen som løyde av seg. Og i paradis, hver? Og i faun i Abrahams. Hvor sitter faun i Abrahams? Lukas 16. Her som Lazarus var. Og i Gamla testamentet. Og søvann om rygaman Lazarus var ikke luknelse. Jesus sier ta vær og en rygur med over. Han forteller det som han har søvu om nekka som hent. Rujemauer og Lazarus hava liva. Rujemauer vær og i helvete. Han en maur som verilig brenner her i helvete nu. Lazarus, han døy og han satt i faune vær i faune og Abrahams til seg i en ugganar stegi, her som det hadde det godt. Og i øyne tøy, vi sier 500 år til et eller annet, som an på når han levde. Inntil nu kommer en lysande nyr her og prætika fyrdommen og sier det, jeg han lova i, jeg Messias, jeg har gjort til fullnær av krossen, jeg har betalt for dere synder, tid som lit og god, tid som tro og tøy, og lit og blåsoffer som skulle komme. Nå det gjort. Hver av det kun, eller ja, de som var i varvårsel her, de ble lost. Jeg tykker de alt ble lost. Det de som hadde tro, og en avvis mån, så som det kunne i Gamla testamentet. Jeg tror ikke ordentlig gjøre opp til å gjøre måned tog. Men de hadde tro som Abraham, til rettvise. De hadde tro og fyllt til ljøsen til å finne fra gode. Og de var de og i tog, og så bøy jeg det etter Jesus Kristus sottar gjer. Og ta i hon kom, ta bliv de lost ut, og tidsen vi Jesus til himmels, ta i han for til himmels. Så ta i Lazarus fern opp. Halleluja. Halleluja. Så det er noe som heter her, som jeg vil vise der, og sige der. Og Jesus, han stod opp, han får opp til himmels, og kvært, ja, det skulle jeg også lese, til Johannes. Johannes, til minnes tar han røys opp, ta var Maria her i Ørstagæren, og hun ville halde, hun ville rønne takk om fødsene, og han sier, nærst ikke vimme. Han sier nærst ikke vimme, kvoi,
til at enn ikke færen opp. Han vil ta hver en opprisen, han vil ta enn ikke færen opp. Ja, men det har vi langt å se, vi sa det i Efesus 4, han døye, han som fær opp. Hva det utan at han fornyer først, og løyde fengerskap til fenga, og så fører han opp. Hatta sier detaljene, hatta sier rævfølgene. Altså, i Guds ord, det er ikke spekulasjon. Jeg har det ur Guds ord. Guds ord sier mer at det er. Og det er også, hvis du dår å lese, det trykker at du dår. Men les nu. Trykker du Guds ord? Hikk. Johannes 20, fra 16. Fra 14, lett gå lese sin her. Og ta hun så hei sagt, vent hun seg til bekar, og sa Jesus standande. Og visste ikke at det var Jesus. Kvitt, han var opprisen i dørdaligga med. Öll skavank, öll trøythøyd, öll pyn, öll sorg og alt. Det var alt vasket av. Han var som om ikke tungt, ikke syrgilt nærkant var hent honom. Han ser det var et annet likan som var røst opp. Tar hukt inn i gravhuset, tar funnet ikke hans likan. Han var risen opp. Jesu likan selv var kommet ut ur gravhusen, ut ur grøvene. Armgar, Armgar, har du? Du visste ikke hva det skulle svære det her. Jeg har det høst deg. Hegg. Og visste ikke at det var Jesus. Jesus sier vi henne, kvinna, hvor græturs du? Hvann søker du? Hon, haltande han at være urstagarsmannen, sier vi han, Herre, om du hever bor i han hiane, si meg hver du hever lagt han, og jeg vil teka han bort. Jesus sier vi henne, Maria, og vende seg, og sier vi han, Rabboni, som vil si han morstar, hun kjente rødden av honom. Han tog seg vi henne et personligt år, at hun har kjent tøvnalei og røddene, og hun sier Rabboni, som ikke morstar. Jesus sier vi henne, nem ikke vimme. Kvoi? Tog at ikke en stigen opp til fægers munns. Han var ikke stigen opp. Ta Jesus da, så færre ikke limbals. På en av veien. Han fornyer først. Forstatt det. Og forstatt hver han fører. Og forstatt hvert hver og hjärsta gjerreren her. Få skille på det her. Grøy fløtjene. Har vi ikke langer en greit høyla? Det talte meg har en greit, jeg vet ikke talte meg har en greit høyla. Jeg har ikke en greit høyla. Jeg nok de har en greit høyla. Ikke en stien opp til fægers munns, men gakk til brøra munna og alt det her. Han var ikke en stien opp. Til han var akkurat risen opp til morgenen, og han var her, men hvor var han her? Jeg halte han bare boja etter henne. Og så gjør han henne på for å si lærersønnen at han skulle boja her, og han kommer å møte dem. Så får han opp. Han var akkurat risen opp, kom ut i gravhusen, og han har boja ganske gjerne løtt. Jeg vet ikke. Gakk til brøra møyna og si tøymon, jeg stod opp at fægir møynen og fægir tikkara, til Guds munns til Guds tikkara. Og så videre. Nu får vi til Hebreerbrevet. Ja, men ta vidare, nu har vi altså sett det. Ja, men Jesus får inn til aller høylaste i himmelen, hvis han blå i han er. At han opprøsner søyna. Han får ikke til himmels til han døye. Og til at han sier vi rånsmannen av krossen, sannelig sier til her, og det skal være med meg i paradis, det er mest ikke tar for til himmels. Men det fører slett ikke. Ikke tar for nye retter. Og forstått hva Jesus gjør det her, han prætiker for anden som var i varrøyslo. Fra gamla testamentet. Og han tok fengaskap, det var fenga her, han tok det til fenga, til å si at det som er helt det fenga, det helt ikke fenga mer. Nu var det fenga til Jesus. Han tok fengaskap til fenga.
Det vill säga, nu är det mojni, ett här sitter kun. Nu färd upp efter. Upp efter, blubb, blubb. Bubb, bubb, bubb. Det är alltså märkelig jord. Det kan du halta. Halta om vad du vilja. Jag flöjt i åtta. Hebreer brev 11. Men Kristus, verande kommen en høvesprester av kommande gauntinkon, vi under miklare og meire fullkomnum tabernakle, og gjørden vi hånden, det vil sija, ikkje av som bygninge, og heldur vi blaunen av gøyden og kolvun, men vi sunnen egna blaue, Jack han inn, øynafer, inn og hitt høylaja stegi, hevande vunni avja endeløysing fyrir okkon. Han Jack inn, øynafer, inn i hitt høylaja stegi. Ikkje vi blaunen av bokken og kolvun, sagt du, her vil han kalla av høvespresteren. Kristus vil han komme en høvesprester. Vi vet at det er fra gamla testamentet at høvespresteren får øyne fra året. Vi er noen kære her, eller en bygger, vi blau som man skulle slette og sattmale ørsene og i tabernaklen. Her vil Jesus sagt for vi øyne blausoffere. Vi er en egna blaue, øyne for. Han var halt ikke, nemlig ikke vi er ikke ennfæren opp. Så han var ikke ennfæren opp da, bare da han var opprisen. Men han fær opp. Og på omkring underfotland vis så hei han blaue. England hadde samlet det og gønt det, og han kommer så til himmels, og her hever han så blau. Du vet, opprisen ligger med hei han ikke blau i seg. Han kom inn til lærersvennerne, og han sier, tar vil jeg ha han at tar trygg ikke etter han, tar halvt at det vil ha spørselse. Vi får atter til Johannes 20. Fra Nøytjan. Johannes 20, Nøytjan. Så igjen hinn samme dagen aftan, veran din første dæveren av vikene, ta horan av lokka i her lærersvann over savnager og øtta for jötunnen, kom Jesus og stav i myene og sier vittar frier ved etikon. Og ta han så hei sagt, sunt jeg ta min hendur synnar og sugesynna, ta var lærersvannene glæger til at sjå herran. Ta sier Jesus vittar attur frier ved etikon, og så fæger mun hev sendt med, enn ta såle sendt i tikkon. Halleluja. Og ta han hette hei sagt, andan og at ta sier vi tar tætje vi halka andan. For 20. Men Thomas, øyna Tom 12, kallar Didymos, var ikkje tjatom til Jesus kom. Hine lærersvøynene tog søtto vi han, vi tar å se herran. Men han sier vi tar utan jeg skal suttja og han sier hånden merskje av naglunnen, og sette min finger inn i merskje av naglunnen, og truste min hånd inn i suju han sier, vil jeg ikke trykva. Og etter 8 dager var hans lærersvønner atter for innan, og Thomas Thomas Vitthøymon, ta kom Jesus, dittnar verande lokajar, og stav og i myene, og sier frier vir i etikon. Ta sier han til Thomas her, rat her fingertøyne og skåa hendermøyner, og rat her håndtøyne, og trust han inn i mine sujo, og ver ikke tro tøymor, men tryggvande. Og Thomas sverre jeg sier vi han, min herre og min god. Jesus sier vi han, Thomas, jeg til du er samme, hever du tro. Valsigna er et hår som jeg har sett, og til å ha tro. Halleluja. Ja. Hikk. Hver var det nå han åt, vært her til Lukas, Lukas 24, det her vi skulle fære. Lukas 24, 36, og som tar såløs tala og stav Jesus sjálfur ut her mittu, og sier vi tar friur ver i etikon. Men tar vår eggveier og rastloslittner, og hildu at du ser en anda.
Og han sier vi tar, hvor det til aurekveier, og hvor ryser opp hoksaner ut til hjørstun, skoj munnar hender og munnar føtter, at det jeg sjálvur. Han fer med og suttje, til ein ande hever ikkje kjøtt og bøyn, som det suttje med hava. Han i kjøtt og bøyn, vi sier kjøtt og blau. Jesus og sin opprystna ligga med hei kjøtt og bøyn, ikkje kjøtt og blau. Du vet, opprystna ligga med av en ærare en hagris leie, en ærare notturu. Det durdar gjørda ligga med, legg meg til durdar ligga. Det ikkje blau ligga. Vi leser i Mosebøkene at blau luiv kjøtsins. Ikkje kjøtt i opprystna ligga, det øydre durdar ligga, til at det var helt køyrande, det var helt livande av Guds durd. Guds shekaina durd. Ikkje kjøtt og blau som det suttja med hava. Og ta han svahei tala sunt i antommen sina hendur og sina føtter. Og med andre enn tro ikkje for fagnai og undra oss, sier han vittor, hava til her nekra mat, og tar gaun og stitja av en stoktum fiskje, og av en hundans køko. Og han tåg det og åt framme fyrir tøymon. Halleluja. Og han sier vi tar etter årene som vi taler i vittekon, medan i enhver tjadekon, at alle loter med mover oppfyllter, som var skriva i Mauselovene, og i profetenon, og i salmonon. Ikke apokryfonon. Og i Mauselovene, og i profetenon, og salmonon. Stenda og skriftonon. Men hatt så tror flokkane som Gamla testamentet flokkast oppoi. Mauselov, profetane, de store profetane og de luttlo. Og salmaner. Ta åpna i han tar skil, tar måtte skilja skriftene, de har en gjetta saman vi til. Og Jesu navnet. Amen.